Ljuti me što hrčeš. Det irriterer meg at du snorker. Ljuti me što piješ puno piva. Det irriterer meg at du drikker så mye øl. Ljuti me što dolaziš tako kasno. Det irriterer meg at du kommer så sent. Ja verujem da on treba lekara. Jeg tror han trenger en lege. Ja verujem da je on bolestan. Jeg tror han er syk. Ja verujem da on sada spava. Jeg tror han sover nå. Mi se nadamo da će on oženiti našu kćerku. Vi håper han vil gifte seg med dattera vår. Mi se nadamo da on ima mnogo novca. Vi håper han har mye penger. Mi se nadamo da je on milioner. Vi håper han er millionær. Ja sam čula da je tvoja žena imala nezgodu. Jeg har hørt at kona di hadde en ulykke. Ja sam čula da ona leži u bolnici. Jeg har hørt at hun ligger på sykehuset. Ja sam čula da je tvoje auto skroz pokvareno. Jeg har hørt at bilen din er totalt ødelagt. Raduje me što ste došli. Jeg er glad for at du kom. Raduje me što ste zainteresovani. Det gleder meg at du er interessert. Raduje me što hoćete kupiti kuću. Det gleder meg at du vil kjøpe huset. Bojim se da je zadnji autobus već otišao. Jeg er redd for at den siste bussen har gått. Bojim se da moramo uzeti taksi. Jeg er redd for at vi må ta en drosje. Bojim se da nemam novca sa sobom. Jeg er redd for at jeg ikke har penger med meg.